Go. And. Yes. Push it on. Two. Come on. Come on. Se nå. Skikkelig nå. Tre. Hold igjen hele tiden. Men. Fire. Fortsett. Kom igjen. Fem. Fortsett. Kom igjen. Men. Seks. To til. Ikke stopp. Nå må du innsats. Kom igjen. Kom igjen. Nå må du presse deg. Kom igjen, Anders. En til. Du må begynne før det går fem sekunder. Neida. Skikkelig nå. Siste. Kom igjen. Kom igjen. Ja. Ja.